Nei, ikke kødd da, vi skal jo se, og din fleskefjes. Der ja. Nei, det går ikke så veldig raskt da, ute i hjørnet. Nei, men kan du lage det rett? Ja. Ja. Det er rett. Ja, ikke jeg. Ikke hendene. Nei, hendene. Hva dyster. Hendene du var? Jo. Ikke det, ja. Ja. Det gjør ikke noe til mitt nå, da. Hva dyster. Ja, det har jeg tenkt på. Bare stå og sånn litt, sikkert. Oi, snurde. Bare til å ta masse gør, og så mikser den etterpå. Jeg sverger å drive meg, egentlig. Jeg greier ikke å... Jeg greier ikke å filme det, høre om jeg er dysten flyr ut meg. Jeg må spille på sånn her. Det går hele tiden. Jeg må spille fast nok. Jeg har holdt fast i det. Det en skulle gjort var å stå i skapet monitor med, så kunne jeg stå og fokusere samtidig. Du har 200 meter å kjøpe. 200? Hvor er det nærmere hvor du er? Er du ikke? Ja, det er helt bra. Hold resten av det livet. Må du ta meg helt rolig før? Nei, det er det. Gjør ikke det? Jo. Nå gjør take your chance, check it out, take your chance. Travel band, travel band. Ja, kom igjen. Ja, bedre zoom enn deg. Jeg skal jo vise. Pappaen min er sterkere enn pappaen din, så det tror jeg jo. Sverre, det er jo helt ut av fokus. Skjerper jeg, jeg skal ta bilder. Pappa, du er Janik, jeg står sterkere på den din. Så tar vi pøl. Is that what you're trying to tell me? Dog ready? Det er pøl, da! Ja. Åh. Skal jeg ta trøbbelen, eller? Nei, ta den der. Ta den der. Ta den der. Henge åpningen på andre siden der, så blir det helt mørkt inni. Mener du det? Ja, det hadde vært best. Ja, det er bra. Du kan godt prøve å gjøre det. Enig gøy. Men jeg er fet nok til dette dekket i lørdag. Tror du om du er uten hatt? Men du gjemmer meg godt.
1000 grader, ja. 1000 grader. Skal jeg bare sånn fra politikken på da? Du må ta fra siden til siden. Og så skal det komme hår i ditt appell. Skal du også gjøre sånn? Det er sånn der jentesling, da. Så er det. Ja, det blir bra det, altså. Ja. Kommer du det, eller? Ja. Kjøper! Det er greia vi ser hjemme, eller? Ja, vi ser det.